Solid med den digeren her, altså. Ja, det kan ikke være lett å være samspiller. Tror du klarer å plukke ham fra siden? Oi, trutt igjen da. Oppå den boosted-posten her, det... Nei, det er, utrolig fin runde av trutt. Viser hvor god han med den der. Han vinner runde alene. Fire stykker. Godt spill, Arthur.